Her i universitetsbiblioteket er det veldig mye rare, spennende, gamle ting i magasinene. Jeg hadde lyst til å fortelle litt om noen av de tingene vi har hos oss. Her for eksempel har vi et gammelt skinnbrev, et såkalt diplom fra 1581. For oss som er opptatt av Bergenshistorie, så er jo dette et veldig spennende lite dokument. Det er på en måte et dokument som ikke i seg selv inneholder viktige opplysninger, men det er på en måte et sånt lite tidsstudie, en liten sånn tidskilde til hvordan ting var i gamle dager. Dette dokumentet da, det er et såkalt grunnbrev. Et grunnbrev, skal vi sette det om til dagens ord, så er det vel omtrent det samme som vi kan kalle et skjøte. Dette spesielle grunnbrevet da, det omhandler salg av en eiendom i Bergen. Den eiendom borte med Kong Oscars gate. Det dreier seg om, det er rett og slett salg av en såkalt kålhage. I Bergen på 1500-tallet så var det sånn at alle områder ble utnyttet til dyrking av grønnsaker og den type ting. Ser du gamle bilder, så vil du se at geitene går rundt på taket på de gamle husene. Det fantes en masse kjøkkenhager baki disse hagene. Og du ser det på gamle bilder at det finnes hager inne i byen. Og dette er da salg av en såkalt kålhauge, eller kålhage dette handler om. I seg selv et ganske fint dokument, og et av de som faktisk har beholdt seilet i. Og teksten så står det her: «Jeg, Jens Nilsen til Simling, gjøre alle vitterligt med dette mitt åpne brev, at jeg haver solgt skjøtt og avhentet, og nå med dette mitt åpne brev selger skjøter og avhender fra meg og mine arvinger til ærlige og velbyrdige mann denne eiendommen da.» Så det er det det egentlig handler om. I seg selv så er det ikke et sånn fantastisk spennende dokument, men det forteller veldig mye om eiendommer på Bergen på denne tiden. Det forteller veldig mye om personene som levde på denne tiden. Og så forteller det litt om at ja, bergenserne just hadde de kjøkkenhager midt inne i byen. Jeg synes det er litt morsomt. Og så er det da fra våren 1581. Og det i seg selv synes jeg også er artig. Fordi at vi kan faktisk se dette dokumentet sammen med det eldste bildet som bare viser Bergen. Det eldste bildet som bare viser Bergen, det er det såkalte Skoleus-stykket. Mange har jo hørt om Skoleus-stykket da. Det originale Skoleus-stykket, det ble trykt i en bok som på fransk så het den Tratre de Cite Monde. Og det var to herrer, Hågenberg og Braun, som utga dette verket mellom 1570 og 1617. Vi skal komme tilbake til den boken en annen gang, men inni dette her så finnes da det eldste stikket som bare viser Bergen. Og det jeg synes er morsomt med det er nettopp det at vi ser en del av de tingene som vi snakker om her. Ser vi godt etter her, så ser vi alle disse kjøkkenhagene som ligger i bildet. Og ser vi veldig godt etter, så ser vi faktisk at her går geitene og gresser på taket av en av husene. Og det som jeg synes er morsomt med dette da, så frir litt til min fantasi, er at vi har et brev fra 1581, våren 1581. Og en av de store ekspertene på dette her, Brinkmann, han mener da dette spesielle bildet, det forestiller Bergen i våren 1581. Og da måtte vi bort her da for å finne igjen dette. Det vil handle da dette brevet om dette området her.